Mitt spørsmål går til utenriksministeren. Miljøverndepartementet presenterte nylig sine prioriteringer for EØS-påvirkningsarbeidet i 2010. Der skriver departementet blant annet, sitat, «En forutsetning for å kunne delta og påvirke utformingen av EUs regelverk er at vi avklarer EØS-relevans og utvikler nasjonale posisjoner i tide. Vi må imidlertid erkjenne at på områder der det er stor uenighet med andre departementer, parentes, som klima og energi samt havmiljøpolitikk, parentes slutt, har det vært vanskelig å føre en aktiv påvirkningspolitikk. Denne utviklingen bidrar til å svekke de etablerte kanalene for påvirkning, som deltakelse i kommisjonens ekspertgrupper og skriftlig innspill av nasjonale posisjoner i beslutningsprosessen.» Sitat slutt. En sånn åpen innrømmelse av uenighet internt i regjeringa og de skadevirkningene denne uenigheten får, er veldig sjelden kost på departementale hjemmesider. Men det bekrefter bare inntrykket vi er mange som har av regjeringens såkalte aktive europapolitikk. Som ansvarlig for koordinering av EØS-arbeid i regjeringen, hva mener utenriksministeren kan gjøres for å hindre at langsomme beslutningsprosesser og intern uenighet i regjeringa svekker vår påvirkning mot EØS? Utenriksminister Gahr Støre. For det første tror jeg at Norge står seg ganske godt i forhold til andre land når det gjelder interne koordineringsprosesser, avklaringer av hva som er nasjonale posisjoner. Jeg har ikke data på det, men jeg vil anta på erfaring fra andre områder at vår evne til å se ting i sammenheng mellom departementer og fagområder, det er vi rimelig gode til, som gjør at vi har avklarte posisjoner. For eksempel så er det slik at vi har blant de høyeste implementeringsgradene av direktiver fra EU, som sier noe om den evnen. Det er jo ikke oppsiktsvekkende at et land har ulike vurderinger faglig rundt for eksempel miljøtiltak, gjennomføring av miljøtiltak. Klimaarbeid treffer alle sektorer og skal avklares. Den erkjennelsen som står på Miljøverndepartementets hjemmeside, synes jeg er en normal refleks, ikke først og fremst av politisk uenighet internt i regjeringen, men fordi at avveiningen av holdninger til direktiver tidlig, som berører miljø, energi, klima, det berører hele økonomien. Det er klart at fra et påvirkningsperspektiv så er det å ha en fullstendig avklart posisjon tidlig, det er viktig. Og kan man ha det dag 1, så er det optimalt. Men at det også på norsk side, som i EU-landene, tar tid å avklare hva som er felles posisjon, hvor vi kan forene interesser som er knyttet til miljø, klima, arbeid, velferd osv. Det er ikke unaturlig at det også skjer i Norge. Så skal vi ha det med at vi i tillegg i påvirkningsarbeidet vårt skal gjøre det fra en posisjon hvor vi ikke deltar i organene. Det stiller jo da helt egne krav til de kanalene vi bruker og måten vi jobber inn mot det. Jeg mener at vi på miljøområdet har mange gode eksempler på at vi har lykkes med det, fordi vi har hatt omforente posisjoner, og fordi vi faktisk blir lyttet til på det området i EU. Eriksen Søreide til oppfølging. Mange andre land har jo samordningen sin EØS- og EU-politikk helt andre steder enn i Utenriksdepartementet. Svenskene har for eksempel en egen europaminister som er tilknyttet regjeringskansliet, altså det tilsvarende norske SMK. Og når man ser hvor misfornøyd dagens regjeringspartnere åpenbart er med koordineringa internt, kunne det da være en idé, siden regjeringen holder seg med en egen samordningsminister på SMK, og la nettopp denne samordningsministeren også få samordne EU- og EØS-politikken? Presidenten må bare få gjøre oppmerksom på at Stortinget ikke er informert om at det er utnevnt noen samordningsminister. Det foreligger ikke en sånn titel. Det vil tvert imot understreke at det ikke gjør. Utenriksminister Støre. Ja, forlengelsen av det så kunne det spørsmålet ha gått til den virkelige samordningsministeren, statsministeren. For hvordan han organiserer regjeringens arbeid, det er statsministerens ansvar. Jeg har, og jeg har gode ører, ikke merket meg kritikk fra andre regjeringsmedlemmer når det gjelder UDs samordningsrolle. Jeg tror den fungerer godt både på embetsnivå og på politisk nivå. Når det gjelder hvordan andre land har organisert seg, så tror jeg det er en vesensforskjell som jeg vet representanten Søreide har fått med seg, nemlig om at er du EU-medlem, er forskjell fra å ikke være EU-medlem. Hvis Norge var EU-medlem, så tror jeg det ville reise seg et helt nytt spørsmål om hvordan vi skulle samordne våre posisjoner, fordi vi var med i en beslutningssystem som var ganske annerledes enn det vi har i Norge.
Vår tradisjon med at Utenriksdepartementet leder koordineringsutvalget på EU-saker, det mener jeg har fungert godt. Og som sagt, jeg har ikke plukket om at det er noe kritikk fra andre departementer mot UD hvordan den rollen løses. Og jeg mener gjennomgående så kommer vi til gode avklarte posisjoner om hva som er Norges holdninger, både i de formelle og uformelle prosessene vi deltar i.